Da har vi fått inn Henrik Hallgrim Eriksen, og det skal dreie seg om de internasjonale klimaforhandlingene. Takk til deg, Erik. Du kan logge deg igjen nå. USA og klimaforhandlingene. Hva blir bildet når Joe Biden erstatter Donald Trump? Det neste tema, og vi har med oss Henrik Hallgrim Eriksen. Du jo Norges forhandlingsleder for de internasjonale klimaforhandlingene. Og du jobber i Klima- og Miljødepartementet, og du har i mange år deltatt på de klimaforhandlingene internasjonalt. Og du har jobbet i departementet, tror jeg, siden en gang på 90-tallet. Så du har erfaring. Først litt til det overordnede. Hvordan vil du si at det har påvirket de internasjonale klimaforhandlingene at Trump erstattet Obama for snaue 4 år siden, og dermed ble da Amerikas 45. president? Hei, og takk for å være her, og veldig interessante innlegg og diskusjon hittil. Foreløpig har det jo ikke skjedd så mye. Ny administrasjonen er jo i en transition-periode, så de jobber fortsatt for den gamle administrasjonen. Det formelle partsmøtet som skulle vært holdt i Glasgow i høst er utsatt et år. Men når det er sagt, så er dynamikken den er endret kraftig. Og jeg tror for å forstå det så må man kanskje gå litt tilbake kanskje tilbake til da Parisavtalen ble vedtatt. Den lignet mye på den hadde mye av seg i seg kompromisser som USA og Kina fant ut seg imellom. USA hadde en veldig drivende rolle. De kjørte på for å få ratifikasjoner på Parisavtalen, så den trådte i kraft under et år etter at den ble vedtatt. Og Parisavtalen var et vendepunkt ved at man fikk en avtale som ikke var så preget av nord-sør konflikten. Den har ellers vært veldig til stede i klimaforhandlingene. Det har vært helt forskjellige forpliktelser for i-land, u-land. Innsats fra u-land har vært klimakonvensjonen, avhengig av støtte, og i Kyoto-protokollen så var det bare i-land som hadde reelle forpliktelser. Så Parisavtalen var et skifte ut av dette, og da var det litt sånn sjokkpreget når den verdens største økonomi og USA, som hadde en pådriverrolle, hopper av avtalen. Det er jo en avtale som er om mer enn utslippsreduksjoner, det er om klimatilpassning, det er om finansiering, så det er en slags sånn, det er en avtale på tvers av flere elementer, der mange, der man har litt ulike interesser, og det at ja, den største økonomien gikk ut av det, det var klart fra hva slags tillitsbrudd i den forståelse man hadde av Parisavtalen. Når det er sagt, så har man klart å holde ting gående. Folk har ikke hoppet på det, men som Guri Bang var inne på, noen har nok skjult seg bak USAs posisjon, og det har helt klart redusert dynamikken knyttet til å øke ambisjonene. Det vi hadde hatt en annen dynamikk der nå, hvis USA hadde vært med. Så, og nå ser man jo særlig at det er særlig der man ser vi tror at vi får en mye mer positiv dynamikk. Det er knyttet til ambisjoner under Parisavtalen, særlig da utslippsambisjoner, men også at USA kommer på banen igjen og bidrar til det grønne klimafondet og sånn. I tillegg så blir man kanskje kvitt en del av den symbolpolitikken rundt den reservasjonene de har til vitenskap og så videre, som stadig har kommet opp da. Ja, som et forstyrrende element. Men Eriksen, litt voksenopplæring her nå, og en slags oppfriskning, fordi at når man snakker om de internasjonale klimaforhandlingene, så virker det som et voldsomt stort apparat. Hvordan foregår de i praksis, og inkludert da de grundige forberedelsene?
det et stort apparat, og det ikke bare fordi partsmøtene store, det de. De jo sånne megamøter, men med 20-30 000 deltagere, i stor grad så det de fleste deltagere der der for å, på ikke i forhandlingene, men der fordi folk møter, det et sted folk møtes for, med klimarelaterte saker, og også forretningsideer og organisasjonsliv. For å, sånn det fungerer altså, partsmøtene en hoved... hovedmøter, de årlige, og hvor partene møtes for å diskutere det både forhandlingssaker og mer politiske saker. Du har prosesser som satt i gang, du har beslutninger, det knyttet til regelverk, det rapportering fra landene under dagens regime. Du både leverer inn rapporter, og så skal man høres og stille spørsmål. Så det tar også tid i møtene. Og så det ulike sånne mandaterte møter. Man har blitt enig om å ha en workshop på det og det. Og så til sammen blir det veldig mye. Under partsmøtene så har de nedsatt, det to hovedkomiteer, en vitenskapskomite og en for implementering. Og under der igjen det nedsatte grupper på ulike tema, klimatilpassning, finansiering, tap og skade, den urfolksplattform, konsekvenser av klimatiltak, såkalt response measures har en gruppe, og flere. Så, og de møtes da mellom partsmøtene og til dels under partsmøtene. Så det er en stor rekke med saker, men jeg vil kanskje peke litt på at på partsmøtene så det er veldig mange forhandlingsspørsmål som man skal bli enig om, men det små og store ting. Av og til kan det være viktige ting, som regelverk. Koppen som utsatt til neste år i Glasgow, skal man vedta gjenstående regelverk for markedssamarbeid, for eksempel. Det en stor, viktig gjenstående sak. Men det er også saker som viktige i forhandlingene, men som man ikke egentlig forhandler om, for eksempel landenes utslippsmål. Det ikke noe man forhandler om. Det ikke sånn at Norge, USA og Kina sitter og diskuterer, ja, hvis du tar det målet, så tar jeg det målet og sånn. Det bestemmes nasjonalt. Men partsmøtene har en veldig viktig rolle i å vurdere hva som gjort, hva som behov, vi på sporet av målene i Parisavtalen og sånn, og det har en veldig politisk og normativ rolle, selv om det ikke egentlig en forhandlingssak. Så har du de mer klare forhandlingssakene, og der forbereder land seg til møtene, både partsmøter og alle de imellom, ved å ha posisjoner på som land, og man jobber også gjennom grupper. Det de fem regionale gruppene. G77 viktig, særlig på noen områder som klimafinansiering, så U-landene samlet i G77, og forhandlingene skjer gjerne med den gruppen. Ellers så det et mylder av ulike grupper. Jeg må spørre deg om en ting der, Eriksen. Mm. Det gjelder dette med hva det er så mye her i denne store potten internasjonale klimaforhandlinger, men hva de største milepælene nå de neste par årene, tenker du? Ja, den største milepælen vi egentlig, altså den vi egentlig i nå, og det blir vel det er knyttet til å øke utslippsambisjonene under Parisavtalen, melde inn forsterkede nasjonalt fastsatte bidrag, nasjonale mål. Parisavtalen skrudd sammen sånn at man meldte inn mål i 2015, da avtalen ble vedtatt, og så skal man styrke dette hvert femte år. Så 2020 første gang dette kommer, og der foreløpig det ikke så mange store land som har gjort det. EU i gang med å forsterke sin. Norge var tidlig ute og gjorde det i februar, hvor vi forsterket fra 40 til minst 50 til opp til 55, og vi håper at EU nå går til 55.
men da, men flere i gang med å se på sine mål. Kanada trenger tid, men gjør jobben, og så får vi se hvordan signalen om netto null fra Japan og Kina, om det resulterer også i økte formelle mål. Det vil si, det den viktigste milepælen nå, det å ha en vellykket runde der ambisjonene økes. Mer konkret så det, altså på mer forhandlingssaker for å få maskineriet til å fungere, så det viktigste det gjenstående regelverket under Paris, som markedssamarbeid og samarbeid mellom land, også få gode rapporteringstabeller og formater. Det høres ikke så veldig spennende ut, men det helt nøkkelen til å få en internasjonal avtale til å fungere. Jeg ville bare spørre deg om dette med at USA har vært, altså de har da signalisert at de skulle melde seg ut, men de har vel allikevel vært med underveis i forhandlingene på sett og vis. Også de siste årene, fordi de enda ikke har vært utmeldt, og sånn har det påvirket dette bildet. Ja, de gikk jo bare formelt ut 4. november, så de har vært med. Og det inntrykket at de har ikke vært detaljstyrt så mye fra Hvite Hus, annet enn på de helt overordnede tingene. Det har vært knyttet til altså, hvordan man omtaler Parisavtalen, vitenskapen, og det har fått en del medieoppmerksomhet når USA og Saudi-Arabia går mot å ønske IPCCs rapport velkommen, men det har også gjort at de har fått litt sånn ryggdekning til å være mer konstruktive i forhandlingene. De har langt på vei ikke blitt styrt så mye fra Hvite Hus. I denne berømte talen fra Rosehagen så sa Trump at han ville, altså at det kunne være aktuelt for dem å komme inn igjen på bedre, liksom bedre, med bedre betingelser for USA. Så den amerikanske delegasjonen er langt på vei prøvde å ivareta USAs interesser i et lengre perspektiv, og de posisjonene de da har vilt seg på er lange posisjoner som de også hadde under Obama. For eksempel så har måling og rapportering vært et viktig område for dem, hvor de har ledet forhandlingsgruppen fram til Katowice-regelverket ble vedtatt på det, og har vært konstruktive i å prøve å få til et fungerende system. Og det har man sett på en del andre områder også. De har ikke vært destruktive i de mer tekniske sidene av forhandlingene, og har heller prøvd, men holdt en litt lav profil. Og så har de vært synlige på noen mer politiske saker og sånt, der det har vært viktig politisk for dem å markere. Og hvordan tenker du da, hvis du skal se ganske konkret på dette, hva betyr det da for inntredningen at USA nå går med i Parisavtalen igjen? Sånn i ettårsperspektiv eller i toårsperspektiv, kan du være litt konkret på det? Ja, jeg tror det viktige blir at de... Det gir en positiv effekt at de kommer inn, for folk har savnet USA på godt og vondt. Det jo ikke alltid de har man enig i posisjonene, men for at dette skal fungere så bør de være med. Så de får nok en del godvilje. Samtidig så vil de nok trenge å jobbe litt for å gjenopprette en slags tillit til kontinuitet. Så jeg tror det at de går inn igjen med klimafinansiering vil være viktig, ikke minst at de gjenopptar bidrag til det grønne klimafondet. Det kanskje ikke der de største pengene går, men det veldig viktig symbolsk og tillitsskapende. Og det andre NDC-en, som Guri Bang også nevnte. Det at de har et mål som gjør at de må lage seg en ny NDC, men at de lager en ny NDC som klarer å både være ambisiøs og gjennomførbar, det blir viktig. Så tror jeg man skjønner at det rekker ikke de
første dagen, og det vel, det tror jeg ikke man tjent med heller, men at de relativt raskt, at verden raskt ser at her de på sporet av å øke ambisjonene sine, også formelt under Parisavtalen, det tror jeg blir avgjørende. Jeg har et spørsmål til deg, Eriksen, men kan Espen Barth Eide logge seg på, sånn at han klar til å være med når Eriksen ferdig? Det var en ting jeg tenkte på her. Du nevnte toppmøtet i Glasgow, som utsatt i ett år. Kan du si noe mer om det som skal skje før man treffes i Glasgow, og hva man kan være heldig å få til der om ett år? Ja, det har det veldig mange i og med at formelle forhandlingsmøter har blitt utsatt. Det pågår en del virtuelle møter hvor man får diskutert ting og avholdt en del møter som skulle holdes, men covid-19 har jo ført til en forskyvelse av arbeidet. Neste år så målet at vi skal være der vi skulle ha vært. Det det med alle jobber etter, at man har tatt igjen det tapte. Man snakker om å ha ekstra forhandlingsmøter mot slutten av året. Sannsynligvis må man i større grad ta høyde for virtuelle, også formelle forhandlingsmøter. Så, men vi håper at vi i Glasgow vi der hvor vi skulle ha vært. Av store saker så det gjenstående Paris-regelverket. Det er mye som skal i gang på klimafinansiering, blant annet diskusjoner om et nytt finansielt mål etter 2025. Rapporterings og tabeller for sånn måling og rapportering. Det er de viktigste sakene, så det en mengde med mindre saker. Det vi håper hovedresultatet at Glasgow gir oss et klart signal at Parisavtalen fungerer, nå det styrket oppslutning og at ambisjonene øker. For det, selv om ikke man formelt forhandler om det, så det helt avgjørende for dynamikken og fremdriften i disse internasjonale forhandlingene.